Hvilke vurderinger er det dere står og diskuterer litt nå? Nei, det er litt hvilke scenarier vi kan se for oss som kan skje. Litt sånn worst case thinking da, og hvor mye vi skal evakuere. Og nå tar vi det vi mener er nødvendig denne gang, og så får vi i samarbeid med geologene ta noen videre vurderinger. Det er store, det er mye stein her. Mye stein og mange kilo og en bratt skråning, så det er ustabilt. Vi hører jo fortsatt at det er små slipp som går opp i skråningene.